Nå er det sommer, og her er noen glimt fra Farsund på det vakre Sørlandet. Men først må vi over fjorden med Bastefergen. Nå kjører vi for første gang elektrisk motorisert ferge fra Moss til Horten. Det er et stort sprang fra de første båtene, Bastø 1 og 2, som i 1910 ble kjøpt opp av aksjeselskapet Alfa. Moss-Horten ble dermed landets første fergesamband, men bilene ble først fraktet over fjorden fra 1929. Og rett utenfor Farsund, ja, der finner vi også Listafyr, Norbergfort, og så kjørte vi en tur opp til Skrelestolen med sin praktfulle utsikt. Og på veien hjem ble det et herlig bad i Lyngdal, Mandal, og litt skryt av et hyggelig spisested på vei hjem til Moss. Det ligger sjarmerende rasteplasser nedover mot Sørlandet. Og det bygges mye nå på denne strekningen. Meter over Opptafjorden ligger det lille sjarmerende huset Lille Gjersdal. Huset har et sjarmerende preg og er bygget opp av tømmervegger, malte overflater og tapet. Lille Gjersdal ligger fint og åpent plassert mellom fjellene og har gode solforhold hele dagen. Det er jo ganske lavt under taket. Ja, god morgen alle sammen. Sauene trives jo godt her. Det er jo en sauegård dette her. I 1915 kom elektrisiteten til Farsund kommune. Noe som selvsagt også finnes på Lille Gjersdal i dag. Vi har altså overnatta i et 100 år gammelt hus, vi. Og her er det veldig lavt under taket. Her er smiskammerset. Her må vi virkelig bøye vår sekk. Det var til folk ble krokrygga i gamle dager. Stedet var et samlingspunkt for gårdbrukeren og hans kone og deres fem barn. Og da var det jo selvfølgelig riktig å ha mange soveplasser. Jeg vil ned! I annen etasje på Lille Gjersdal finner vi en gammel skolebenk. Her satt man to og to sammen, eller en mann på 2 meter. Det går i nedoverbakke her. Nå går vi ned mot stua. Her må vi bøye oss godt ned. Det er ikke innlagt vann eller internett på stedet. Og her inne er storstua da. Noe som bidrar til at det er en historisk tidsreise tilbake til 1800. Her har det bodd 16 mennesker en gang. Sånn var det gamle der. Det har også krigshistorie, denne eiendommen her. Ja, nå er vi altså oppe på Norberg Fort. Og skiltet bak meg på veggen her, så står det advarsel, mikrobølgestråling, jamfør stasjonsinstruks, unødig opphold unngås. Så det var ikke helt ufarlig å være med i krigen, både på den ene og den andre måten. Skyttegravene var en viktig del av krigshistorien. De fleste kanonene er nå fjernet, men fundamentene står igjen som et minne over slagkraften mot fienden. Ja, så fant vi da en smal vei opp til Skrelestolen. Et populært utgangspunkt for turgåere i denne fjellheimen. Andre biler ble det anledning til å teste ferdighetene med å rygge kjøretøyet til nærmeste møtepunkt.
Anbefaler en tur innom vertshuset Mones Wok & Café i Mandal. Her fikk vi ha med hund og ble servert god mat med utsikt utover sjøen. Og vi ses igjen i neste video.